Margot, Margot, Margot. Skal du skrelle mot en av dem? Tenkte at jeg skulle spørre med Bjarne Brøndbo. Å, det er sikkert ganske lurt å konkurrere mot Bjarne Brøndbo. Ja. En den beste eller den dårligste. Jeg tror kanskje ikke han er så mye på kjøkkenet. Da ses vi der ute. Hvem er du? Jeg heter Margot Kvitter. Hva skal du gjøre her i dag? Jeg tenkte jeg skulle utfordre en av dere dommerne. For jeg har da vært med i Norgesmesterskap. Norgesmesterskap i hva da? Skrelle poteter. I skrelle poteter? Men Margot, jeg har et spørsmål. Hvordan fant du ut at du var god på å skrelle poteter? Vet du, det fant jeg allerede ut når jeg var 9 år. Da begynte jeg å skrelle potet, og så sa han onkelen til meg. Vet du, du må være verdensmester i å skrelle potet, du, for det går så fort, sant? Oi, okay. Så siden den tid har jeg trodd det. Ja, du har det. Du, utrolig spennende. Der kom de da. Ja, det er selvfølgelig du som skal konkurrere på henne. Ja, ja. Ja, ja. Ikke noen tanke engang. Men Margot, det du ikke vet, at jeg har vært med i Harstad-mesterskapet i potetskrelling. Så jeg har, en tredjeplass fra Harstad, så dette kan bli close race. Ja, vet du, det er gruvefett. Nei, men... vet du, du skal ha på den her for at Michael du ikke... Michael Jackson-handsken. Ja, fordi at du ikke skal skjære til deg fingrene. Jeg må si, jeg er spent. Hvor lang tid skal vi holde på? Solveig tenkte jeg skulle hjelpe oss med å ta tida. Det er de skyldere. Nå er jeg klar. Ok, jeg sier klar, ferdig, gå. Oi, ja. Jeg har ikke sjans. Det handsken er glatt nå. Ja. Jeg skylder på alt mulig. Oi. Se på hva det er. Men det her er dårlig, ass. Synes du er god, ja. Du er god. Nei, du er god. Det er mye som tyder på at jeg blir nummer 2, men det er ikke verst heller. Nei. Du kan ta av deg handskene hvis den er i veien. Det er handskene, helt umulig. Fortsett, Bjørne. Du kan ikke stå fort, Bjørne! Ok, bare kan ta 4. Bjørne har 1. Nei, nå må du stå på! Ja, kom igjen! 10 sekunder igjen, da! Nei! Han jukset! Han tok fra henne! Nei! Å, der er det tid ute! Jeg satt inn da, så her. Den er helt jevnt. Se meg, har du... Nei, altså... Den er ikke. Den er litt sånn. Ja. Den er også litt holdferdig, ja. Ok, skal vi telle oss da? Og så stjal deg en. Jeg må legge på. Ja, ja. Marga, skal vi telle opp dine? Ja, 2, 4, 6, 7. Ja. Ja, andreplass. Andreplass. Det er bra. Takk for kampen, da. Tusen takk for at du var med. Ja, Margot, jeg er veldig glad for at du kom her. Men akkurat det med at, å skrelle poteter og ha det. Men gud, så kjekt at det finnes og at du kom. Ja. Ja. Margot, så utrolig gøy at du har vært i Norgesmesterskap. Dessverre, på denne scenen så blir det litt for kjedelig, rett og slett. Det blir ikke så imponerende som jeg hadde håpet det skulle være. Sånn underholdningsmessig så er det gøy å se deg nå, men jeg tror kanskje ikke at vi kan jo ikke se flere poteter neste gang. Men ja. Det var veldig hyggelig, ja. Og du stråler. Så tusen takk. Takk skal du ha. Da skal vi stemme, Margot. Nei, jeg skal... Jeg må, og du skal også snakke. Du jeg må lov, gi tilbakemelding. Jeg synes personlig, Margot, så synes jeg at du gjør kanskje et av kveldens beste opptredene. Jeg synes at vi byr på oss selv. Vi er energisk. Vi er, ja. Vi er til stede, jo. Ja, du er det. Så hvis jeg kan få lov til å begynne å stemme, så blir det et ja fra meg. Det synes jeg er helt tusen takk for. Veldig glad for at du kom. Men
Det blir nok et nei fra meg også, Margot. Det blir dessverre et nei fra meg også i dag. Men tusen takk for at du kom. Men du har fått ja fra meg, da. Ja, og det bra. Det var bra. Ja, du slo Bjarne Brøndbo. Ja. Og du har jo en andreplass i NM. Ja. Ja. Så det er for å holde. Veldig gøy å ha deg med, Margot. Ja, i like måte. Det var veldig artig.